er i en viss forstand lettere å forholde seg til tanken på en rask død I gapet på et gigantisk udyr man kan se, enn en langsom og like så smertefull død som offer for noe tilsynelatende ubetydelig som man ikke kan se. Det noe diffust og nesten tragikomisk I det å ta I ett infisert ørehåndtag på kaffebrenneriet og komme til å gni seg litt I øynene etterpå og derfor bli syk og dø. Det liksom ikke helt på høyde med det man forventer av livet. Eller døden. Thank you.